folkens, hjertelig velkommen tilbake til Gutta Boys. I dag blir det en vlog 2, siden vi har, ja, vi har på en måte glemt eller ikke giddet å lage videoer. Hvis dere ser at jeg er litt stor på leppa, så jeg trynet, eller jeg ble nesten på en måte banket opp. Hvis dere ser her, så blir det. Oi, jeg fant av jeg blør. Æsj. Ja. Oi, Tobi, se. Nå søker jeg på, skal vi se. Så, jo. Ja. Ja. Se på utsikten. Skal vi se. Hæ? Du skal også vise det. Jo. Nei, så det finner ikke. Har du startet video? Ja. Starter du video? Bare sette den opp der, fordi jeg skal bare ta litt papir. Jo, nå skal jeg lage et bra dekk her, ass. Kan vi ikke også spille litt innvendig, vær så snill? Ja. Gjør du nå? Nei, ikke enda. Jo, vi lager en YouTube-video da vi spiller det. Ja, på Gutta Boys! Jo, skal bare finne meg på en andre. På farmor sin iPad. Der da. Sånn, Arena 7. Ah, herregud, folkens, det er vondt. For dekket der er så bra. Dekket der er så bra, det lover jeg dere. Det dekket her er så bra. Prøv å herme til det. Jeg vant alle kampene fra Arena 3. Ok, men hvis du likte denne videoen, husk å trykke klikker. Hvis du ikke likte denne videoen, trykk klikker og skriv hvorfor den er nedenfor. Så ses vi. Husk å abonner. Ha det bra.